Ønsker du å selge sykkelen din i vinter, men ikke orker alt styret rundt salget privat, så kan vi selge sykkelen din for deg. I AGM så har vi potensiale til å nå ut til flere tusen kunder som kan være interessert i din sykkel, både på nyhetsbrev, Finn, sosiale medier og her i butikken vår på Borgenhagen. Ta kontakt med oss på salgmc@agmshop.no med gjerne litt info om sykkelen du ønsker at vi skal selge for deg. Så tar vi det derfra.